President, takk for samarbeidet om rusreformen. Mens det har vært harde tak ellers i rusdebatten, så har vi hatt en konstruktiv dialog gjennom hele komitébehandlingen. Vi er satt til å lande dette og avgjøre rusfeltets videre politiske skjebne. Stortingets flertall stiller seg ikke bak rusreformen. Dette er en tapt mulighet, men det er ikke en tapt sak. Høyre skal jobbe videre for å realisere det som en gang blir vår tids største sosialreform. En kunnskapsbasert ruspolitikk og en felles erkjennelse av at vi ikke vil lykkes fullt ut om vi fortsetter i samme spor. Å ikke skifte kurs, det er også et valg. Men vi lar oss ikke stanse med det her. Selv om regjeringens rusreform faller, har ikke arbeidet med den vært bortkastet. Vi har reist en viktig debatt om rusfeltet, om samfunnets syn på mennesker med rusutfordringer, og om mekanismene som driver narkotikafeltet, både fra et selger- og brukerperspektiv, samt samfunnsreaksjoner og virkemidler. Jeg kunne valgt å bruke tid på å klage over de som mener at trussel om straff virker, og fortsatt skal spille en rolle i håndteringen av saker som gjelder bruk og besittelse av små mengder narkotika. Men jeg velger heller å konstatere at vi har forskjellig syn på hvorvidt straff virker, om det er mulig å skille mellom brukergrupper i loven, og i tillegg begriper jeg ikke hvordan en skal finne en juridisk definisjon på tung rusmisbruker egnet til lovregulering. Jeg lurer også på hvorfor trussel om straff virker bedre når en er ung enn når en er tung. Rusreformen ville vært et stort skifte i norsk ruspolitikk, ved at en velger å hjelpe i stedet for å straffeforfølge folk med rusutfordringer. Dette handler i stor grad om et skifte i tenkning og holdning til hva et rusproblem er. Straff skader og gir stigmatisering. Å fjerne stigmatisering vil endre samfunnets syn på rusavhengige og gjøre det enklere å oppsøke hjelp. For de ungdommene som står i fare for å utvikle alvorlig rusavhengighet, står straff i veien for det forebyggende arbeidet. Straff markerer at en handling er klanderverdig. Vårt demokrati bygger på respekten for menneskets frihet, menneskeverd og likhet. Når vi som lovgivere gir straffehjemler, må det da primært være for handlinger som skader andre. Og straff må være noe en bruker i siste instans. En straffehjemmel må peke på en handling og være uavhengig av hvem som utfører handlingen. Bare i tilfeller der vi mener en handling er skadelig overfor andre, har vi grunnlag for å påføre borgere et tilsiktet onde. Legger vi dette til grunn, er det vanskelig å rettferdiggjøre straff for bruk og besittelse av mindre mengder narkotika, både fra et rettsstatlig og moralsk perspektiv. Nettopp fordi handlingene primært skader brukeren selv. Og det er umulig å skille mellom hvem som skal rammes av en slik straffhjemmel i lovtekst, uten at det går på tvers av likhetsprinsippet. Et mindretall i komiteen løser dette ved å be regjeringen foreslå en sånn lovtekst, men det er bare å låne øret til et nær samlet juridisk miljø. Det går ikke. Vi har fått kastet nytt lys over politiets metoder. Det har vært interessant å få innblikk i politiets forskjellige oppfatninger av hva som er forholdsmessige etterforskningsmetoder og påtalemyndighetens interne uenighet om det samme. Vi legger selvsagt til grunn Riksadvokatens presisering av dette, senest i brev av 9. april i år. Her er åpenbart lovgivers syn samfallende med Riksadvokatens. Vi forventer at politiets praksis er ensartet og i tråd med dette. Selv om vi ikke vedtar en rusreform i dag, så kommer vi et stykke videre. Det blir flertall for å opprette kommunale enheter for rusoppfølging. I lys av at reformen faller, stemmer vi subsidiert for forslag om å sperre opplysninger om strafferettslige reaksjoner for besittelsebruk etter 3 år. Det blir også flertall for en såkalt god samaritanlov, som sikrer at en ikke blir straffeforfulgt om en ber om hjelp for seg selv eller andre i ruspåvirket tilstand. Begge disse ville vært overflødige med regjeringens rusreform. Det samme vil å fjerne fengsel som straffereaksjon være, men vi fremmer subsidiert forslag om å fjerne denne straffebestemmelsen og et par andre tilpasninger i lovverket i lys av det. Det ligger ikke an til flertall for dette, da Arbeiderpartiet heller vil vedta et anmodningsvedtak om det samme. Det kan vi støtte subsidiert. Men jeg vil anmode Arbeiderpartiet om å revurdere, da en sparer både tid og arbeid. Vi har lovteksten klar og fremmer den herved. Dette kan tre i kraft raskt. Senest i dagens morgennyheter hører vi hvordan fengsel som straff i narkotikasaker gjør vondt verre. Vi trenger ikke utrede dette. Det er bare å stemme for vårt forslag om å fjerne fengsel som straffreaksjon i sånne saker, så får vi ordne det nå. Regjeringspartiene stemmer for regjeringens rusreform i sin helhet. Ettersom den faller, stemmer vi for forslagene som referert. Vi stemmer subsidiært for APs forslag 10 og løst forslag 19. Høyre og KrF stemmer mot romertall 3. Jeg tar her opp det forslaget vi står inne i.